Thank you! Thank you! Damene, jeg tenkte vi skulle liksom snakke litt med dem også, men de ser ut til å... Der kommer vi sånn, hallo, hallo! Hei, Maiken! Hei! Hei! Hva, hvem du? Maiken. Du en av de såkalte dansedamene I Broadway News. Hva gjør en dansedame I Broadway News? Ja, hva gjør hun? Danser, prøver I hvert fall. Danser? Ja. Synger og spiller ikke, altså? Prøver på det også, men vi har ikke kommet så langt enda. Vi har ikke kommet så langt. Nei. Hvis det blir plateutgivelse, hvor skal det bli av dere tre damene da? På coveret. Men du, dere gikk og bar på noen sånne korder her I sted. Det et slags kvinneopprør dere representerer, eller? Nei, da, vi prøver å drepe noen. Underveis. I underveis? Underveis. Dette kan bli veldig spennende. Ja, det bare I det hele tatt image alt sammen. Jeg traller med dere litt sånn rett.